menino. Ai, que chama. Der Jeit zum Kleidung. Vem du? Jeg fru i dette huset. Og du, min vakre vakker, min nye yndlingsdukke. Vi skal leke sammen dag og natt i all evighet. Nei, jeg vil ut! Jeg vil hjem! Det her er ditt hjem. Det her er ditt hjem. Du skal bli min, men du skal bli min. Nei, vent! Slipp meg ut! Thank you.
Jag ser du är rädd. Mycket värre. Är du ensam? Förtvil inte. Förtvil. För du ska få det största och det vackraste rummet. Det vackraste. Nej, du förstår inte. Det här är inte mitt hus. Jag har ett hem. Vill du inte vara här och vacker? Vill du inte leka med mig? Nej, jag är upptatt. Jag vill ge till mitt hem. Som du vill. Du ska få en god. Löser den, finner du varje hus. Ha! En god? Strömmen lös den skriker. Vingen lös den tonar. Uten tänder biter, uten mun den mumlar. Strömmen lös den skriker. Vingen lös den tonar. Uten tänder biter, uten mun den mumlar. Thank you.
Ut. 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 Jeg må komme meg ut. Jeg må ut. Jeg må hjem til min kjære. Hun venter på meg. Jeg vil hjem! Jeg må ut. Jeg må ut. Gåten. Gåten. Jeg må finne svaret på gåten. Da vil jeg kunne komme meg ut. Men hva er svaret på gåten? Kom igjen. Tenk. Hva er det som er stemmeløst? Hva er det som tumler? Kan det være en fugl? Nei, tenk. Uten tenner biter, uten munn den mumler. Ja, kan det være et spøkelse? Nei, tenk. Hva kan det være? Stemmeløst den skriker, vingeløst den tumler. Kom igjen, tenk. Nei. Det må være noe annet. Kan det være stormen? Ja. Kan det være bølgene på havet? Ja, kan det være regnet? Ja, nå vet jeg det. Svaret er vinden. Det må være vinden. Jeg har svaret på gåten.
Shepherds of Arcadia, now, oh my God.
over die jij ervullende reus. Over die duurde snijden. Dus kom je in het stukje u al zet als een koning erbij. Maar ik ben een man. Ben een zwaar kogel. Waar? Du als je een zwaar kogel. Lange helft. Der vinden nu som er svaret på båten. Stemmeløs den skriker, vingeløs den tomler, uten tenner biter, uten munn den mumler. Og det kan bare være vinden. Du er smart, som jeg trodde. Men en svar på en uskyldig går der du gikk. Du skal ikke ut av dette dukkeshuset. Du skal bli min for alltid. Men du vil være ikke. Du skal bli hos meg. Du skal bli min kjære. Du skal bli her. Du skal ikke ut.